Programmet presenteres av Åsen Sparebank, Tobb, K4 Kultur, Rema 1000 Røsta og Elmann, trivelig, engasjert, profesjonell. Marte, min venn, hører du meg? Er du snart klar? Jeg venter på deg. Solveig, ja hei, jeg er på vei. Jeg er straks på, er klar i en fei. Vel, da går jeg på. Starter straks å gå. Publikum er heldig, ja, nu skal de. Kan det bli noe bedre? Velkommen til deg. Velkommen til deg. Trivelig å se dere alle, særlig deg. Endelig så vi samlet. Herre har vi ventet på. Velkommen hver og en. Gled dere til alt dere skal få se. Ja, bare vent. Dere skal få høre tona som smør. Vetle har blitt en farlig charmør. Henning og Hans, Runa og Eir, hadde vi nu egentlig trøgt noen flere? Nei, det kan du si. Men Arve, han klar. Kjære for en kar, ja, det blir topp for både datter, mor og far. Ryan, han med, her bor hun med, brødrene Larsen og to Julie. Bas, stryker av stas. Vi to skal ikke heller bare stå og fjas. Men nå det straks på tide at solisten slipper til. Så løft opp glasset alle mann. Skål! Kvelden skal bli god og lang. Skål!
Herre har vi gledd oss til, ja, og nu er vi i gang. Skål! I neste bolk så skal vi over til to virkelig store nasjonale og internasjonale kvinnelige artister. Skal få dem opp på scenen straks. Den første av dem har etablert seg som en av Norges fremste sangere og gjør seg bemerket på operascener rundt om i hele Europa. Her på Innherred kjenner vi henne godt, som Gudrun på Spel om Helag Olav. Eir Inderhaug er kjent som et råskinn på scenen, og hun har faktisk 50-årsdag, bare om 4 dager. Det feirer hun like godt med egen jubileumsforestilling, Operagalskap. Noe som jeg tror kan oppsummere hun ganske bra, faktisk. Straks skal dere få høre hun søng Walking in the Air fra den britiske animasjonsfilmen The Snowman. Og den andre nasjonale og internasjonale størrelsen hun også, egentlig, dere skal få møte ganske snart. Hun er noe så sjeldent som både et humortalent, hun er en fantastisk sanger, hun er en god skuespiller, vi har sett da i tåredryppende filmer, i fantastiske teaterforestillinger. Jeg snakker da om Herborg Kråkevik. Ja, gjerne ta en klapp for både Eir og Herborg. Men aller først da, ja, er Herborg ja, hun? Ja, Herborg, det er egentlig litt ekstra å si om hun, for det her fine orkestret vi har bak oss her da, de innledde et samarbeid med Herborg allerede på 90-tallet, og i 2000 så hadde vel Herborg noe vi kan kalle et skikkelig gjennombrudd, med Kråkeviks sångbok, og det var i samarbeid med Trondheimssolistene. I dag skal jeg synge to sanger derifra, og den første er Til ungdommen av Nordahl Grieg. Men aller først, ta godt imot Eir Inderhaug med Walking in the Air. Vær så god, Eir! With this
Julie Vikestad Olsen har spilt hovedrollen i stykket her på Innherred. Vi så henne for ikke så veldig lenge siden, som Sonja i Reisen til julestjernen. Og vi har hørt oss synge duett med selveste Sissel Kyrkjebø i Olavshallen i Trondheim. Da Julie var ca. 10 måneder gammel, så satt hun, ifølge hennes mor, nemme støvsugeren. Og der brukte hun å høre på liksom tonen fra støvsugeren. Og det gikk ikke så veldig lang tid da, før hun, 10 måneder gammel karabaten, greide å liksom ta den tonen og sønge samme tonen som støvsugeren. Nå sier samme mora at hun ikke er like god på støvsugere i dag. Men hun glad til å sønge, og hun skal sønge Think of Me fra Phantom of the Opera. Men før det så er det jo viktig å si at det kommer, det smyger seg inn en liten vakker tenorstemme på slutten av sangen her. Og kona til han som eier den tenorstemmen, hun anbefaler alle som skal på ferie til Italia å ta med seg en sånn tenor. For han var der nemlig i sommer, og da øvde han hver dag, og etter hver sang så var det stormende jubel fra hele nabolaget. Og det da Ola Marius Ryan. Vær så god, Julie, med Think of Me. In a while, please promise me your trust.
inch, you're really not a bit the gawkish girl that once you were. She may not remember me, but I remember. Flowers fade, the fruits of summer fade, they have their season, so do we. But please promise me that sometimes you will think. Ah, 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 ah.
Programmet presenteres av Åsen Sparebank, Tobb, K4 Kultur, Rema 1000 Røsta og Elmann, trivelig, engasjert, profesjonell.